Velkommen til Monitor E. I forrige uke satte norske medier i gang nok et stormangrep på vår samfunnsfiende numero uno. Nei, jeg snakker hverken om Donald Trump eller Anders Behring Breivik, men sukker. Da butikkskjedene over hele landet satte ned prisen på smågodt til 2,90 per hekto, lot ikke reaksjonene vente på seg. Og som vanlig er det de såkalte kostholdsekspertene som er de største festbremsene. Noen mener smågodtkrigen truer folkehelsa, mens andre faktisk har begynt å blø i hjertet for de som har bulimi og nå vil frotse i billig smågodt. Leder for Senter for sykelig overvekt i Helse Sør-Øst, Gøran Hjelmeset, som er provoserende tynn for en som skal gi råd til sykelig overvektige, mener godteripriskrigen vil føre til at risikoen øker for både overvekt, fremtidig hjerte- og karsykdom og diabetes på grunn av økte sukkerinntaket. Er sukker virkelig så farlig som kostholdsekspertene skal ha det til? Eller er det kanskje på tide at vi slutter å skylle på sukkeret for alle helseproblemene våre? I løpet av de siste 10 årene har antallet diabetikere og overvektige eksplodert, samtidig som nordmenns sukkerinntak har stupt. Med andre ord, kan det ikke være sukker som har ført til mer overvekt og diabetes blant nordmenn? Det som har en effekt på fedme og diabetes er heller ikke sukker i seg selv, men et enkelt kaloriregnskap. Om du erstatter appelsiner med smågodt, spiller derfor ingen rolle. Og til dere bulimikere der ute, det er mye enklere å kaste opp smågodt enn appelsiner. Man slipper de slintrene som er så vanskelig. De hvite. Kjendislege og sukkermotstander Berit Nordstrand oppfordrer likevel til ikke å la seg friste til å kjøpe mer smågodt i påsken. Lag heller en supergod fruktkake, skriver hun på sin Facebook-side. Å, herregud. For er frukt bedre? Nei, det er ikke det, skjønner du. Til skrekk og advarsel for alle fruktelskere der ute, blir rotter som spiser frukt seende sånn ut. Studier viser også at folk som spiser mye frukt har økt risiko for rektalkreft. Og du vil vel ikke at folk skal få påsken ødelagt av kreft i ræva, Berit? Likevel er det ingen som bryr seg om at det nå er full appelsinkrig, og at disse enorme fruktsukkerbombene nå koster bare 2,80 per kilo. Kostholdsekspert Maria Arlén Larsen mener likevel staten burde gripe inn for å stoppe priskrigen. Larsen. Tror du virkelig at denne regjeringen og den støttepartier noensinne ville grepet inn mot lave smågodtpriser? Det første denne regjeringen gjorde da de kom til makten var å legalisere lakrispiper. Og Segway, så de kunne slippe å gå når de måtte til Narvesen for å fylle godteskåla. Vi må heller ikke glemme at priskrigen på smågodt har en åpenbar positiv side. Når markedsverdien på godteri faller, vil det bli mye vanskeligere for fremmede menn å lokke med seg barn i bilene sine. I dag skal det ikke mer til enn en slikkepinne. Men etter hvert som priskrigen gjør barna godteriblaserte, vil de pedofile måtte ty til sterkere lut. Så får vi bare håpe det blir priskrig på andre lokkemidler som hundevalper og katter også. Tusen takk for meg, og god påske.